I've last tested enough on tank. I'm good, I'm a leader, I'm dying, I'm a leader, I'm a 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 dying. Oh, hi allesammans och välkommen till en helt ny video. Idag ska vi ta och checka ut en ny hero i Paladins på PC. Den har ju gått på PlayStation ända, men därför ska vi spela lite på PC nu. Och så ni ser rätt föran där, så ser ni facecam. För mig så kan jag, nej för mig visst jag har open OBS, så jag glömt att ta på nu, eller ta upp nu. Så har jag OBS rätt där och facecam rätt där. Så jag kan se facecam mitt där, men jag har facecam rätt föran där. Och nu ska jag checka ut den här. Även vad han heter, det där vi ska finna ut nu. Change champion. Strix. Strix tror jag blir min favorit hero. Av sniperna, vi tar ju sån. Sånn. Han har to våpen som dere ser. Vent, la oss ta og gå inn her, audio. Ta ned litt lyd. Javel, nå kan dere se. Første skudd. Nå kan vi teste den andre. Nei, vi bare tar og dreper den pippen her. Begge to forresten. Vi tar bare og dreper den pippen der. Og der, der. Nå har han her. Nå har han her fullt liv. Og det er en av de abilities han har, eller våpen han har. Men denne her har han abilities. Og, sånn er at jeg bare ser. Kaster sånn fire, tror jeg, og så tar den noe skade. Men la oss gå bort til deg som står litt stille. Disse her. Der er forresten et tank, men no scopes. Ja, og da la oss teste det inne på en tank. Den er ikke så veldig dårlig den her, men la oss prøve ultene. Og hvis dere er kjent på Overwatch, så vet dere hvem McCree er. Og McCree har en sånn stønn, som gjør at de blir stønnet. Det er den her også, som er ulti. Og nå skal jeg prøve denne her på en tank. Tre shot, så tre skudd, så er denne en tank dev. Men la oss teste den siste abilityen han har. Og det er usynlighet. Så den er veldig kul forresten. Jeg har sett en YouTuber spille som han er. Han er ganske god med han her, eller grei med han her. Og jeg likte hvordan han ble usynlig. Eller, det så ut som når han ble usynlig. Men la oss prøve nå. Ja. Ja, og da blir du bare synlig, men du blir ikke helt usynlig. Det som er litt dumt, men kan hende at det er ikke dumt hvis du spiller mot den.